normalt, det jo et av Leif Justers aller beste numre. Ja, absolutt. Og vi fikk spørsmål om vi ville gjøre mot normalt. Og da må vi vel kanskje fornye det noe. Jeg tror det, altså. Ja, vi kan jo prøve oss på det, men jeg tenker kanskje det litt vanskelig å si hvem som best på å fremføre den monologen i dag. Så jeg tror vi skal teste litt forskjellige personligheter til å prøve den ut. Ja, for å se om numret, liksom, hvordan det ville blitt i forskjellige komikeres tolkning. Og numret handler jo om statistikk, hvordan ting var ett år i motsetning til et annet år. Ikke sant? Og det et eller annet med noen branner der, blant annet i Oslo og sånn. Statistikk på det. Det noe med noen branner, og det har vært spennende å se stand-up-formen på akkurat det poenget der. For eksempel med bergenseren Dagfinn Lyngbø. Det har vært veldig morsomt. Det var veldig flott, så tenk på det med braner, sånn. For i 1962, sånn, så var det 402 braner i Oslo, sånn. 402 braner, det kan vi forholde oss til, sånn. Det kan vi takle, sånn. Men så sier han fyren på radio, så sier han at det var 402 braner, sånn, mot normalt 408, sånn. Er det sånn da at det mangler 6 braner? Er det sånn da? Er det sånn? Og tenk for hvilke konsekvenser det kan få, sånn. Hvis det en galning som hører dette her, sånn, og som røyker seg i feiten, det bare, nei, får vel ta med Sipolaiteren og Jerrikan, og så tenne fyr på resten av dritten, og vi andre bare, helvete, sånn, sånn. Ja, det synes jeg fungerer. Ja, det kan fungere. Vi må prøve litt flere, altså. Ja. Det hadde vært spennende å høre en av de litt eldre komikerne gjøre Leif Justers mot normalt, for eksempel Rolf Wesenlund. Og det vil jeg bare si, det måtte vært moro, for det kan jeg godt gjøre også, for jeg var altså så utrolig, altså han i fyren på meteorologiske, han i fyren som Dagfinn Hagsabes, han så dum, og fullstendig blåst, han skylder ikke den fyren der, han helt ute. Da han sa det, han sa på radio, de sier latte PV-transmitting, han short, jeg begynte ikke sånn, men det hørtes nesten sånn ut. Men da sa han det at i Oslo, sånn, så det falt altså 71 millimeter nedbør siste døgn mot normalt 62 sånn. Da tenker jeg, fy til rakkeren, altså, det her, har du falt 71 millimeter nedbør, så har du vel falt 71 millimeter nedbør da. Dette var det, og takk for i kveld. Ja, det sånn det også. Ja. En annen komiker som har en sånn veldig kul stil, og en sånn sleivete stil, Øyvind Blunk. Hvis han hadde gjort... Det jo klart, og jeg skal jo dukke opp senere i showet også. Det jo jævlig trivelig å være her, men jeg skal si at det var i hvert fall ikke på Røros. Det var jeg nylig, og det var minus 36 grader. Det var jo herren flyttet meg så kaldt her at jeg måtte bruke iskrappet på brillene mine. Det var helt fantastisk. Og da hørte jeg også han der i fyren på radio som sa det at i dag minus 36 grader, sånn. Mot normalt minus 42. Så her står jeg og fryser av meg både det ene og det andre, og så vil han fyren at det skal være enda kaldere. Han er vel så dum, han er at han tror vel at ozonlaget spiller i første divisjon. Det er det neste. Hva med Per Sundnes, han var spennende. Ja, for Per Sundnes, han kunne sikkert fått litt liv i monologen. Hei, hei alle sammen. Edderkoppen Grand Prix Eurovision 2010! Å, det deilig. Ja, det må jeg bare si, altså. Og jeg har faktisk vært på Røros selv. Og akkurat som han blunkeren, så var det altså noe så inn i hester jeg var kalt her, altså. Det var helt vanvittig. Jeg mener det at på Røros så er det like surt som finalebedraget til Latvia 1986. Så jeg gir Røros 0 poeng. Jeg har et forslag til, Anders. En stand-up-kollega som har fokusert på at han pakistaner, det Said Ali. Ja, tusen takk for det. Takk for det. Det veldig morsomt å være her, det må jeg bare si. Det fantastisk, på Edderkoppen. Og jeg jo da pakistaner, og det i hvert fall mot normalt i Norge å være pakistaner. Det i hvert fall helt klart. Og jeg veldig glad i å kjøre bil i Oslo by, men det byr på visse problemer. For hver gang jeg kjører bilen og stopper opp et sted, så det alltid en nordmann som setter seg i baksettet og sier «Kjør meg til Tøyen!» Så det litt problematisk. Det mot normalt. Det mot normalt. Det passer deg normalt. Ja. Jeg må prøve litt mye, altså. Primavera, de har jo en helt annen form for humor. Det ble gøy å høre mot normalt av Herodes Falsk. Hei, folkens. Dama mi sier at sexlivet vårt helt mot normalt. Hun sier nemlig at jeg elsker som en mikrobølgeovn. Jeg ferdig på 2 minutter. Hei! Ja, det blir annerledes, men det fungerer på et vis det også. Det er fysisk da. Det er veldig fysisk, ja. En som ikke er så livlig er jo Are Kalvø. Hvis du har hørt han på Hallo i uken, altså han prater jo på en ikke fullt entusiastisk måte. Og jeg sier ja, takk for noe jeg liker, så er det fremført humoristisk kosseri med en touch av ironi og satire. Når jeg snakker uavbrutt og uinspirert med monoton klang i stemmen, og denne gang skal jeg snakke om mot normalt.
Jeg bare elsker mot normalt. Jeg er så glad i mot normalt at jeg har lyst til å komme et entusiastisk hipp. Hipp. Etterfulgt av hurra. Mangler liksom noe energi. Det maksimal energi du får ut det mangler litt energi, og en som antageligvis, det rart han ikke her i kveld, det jo Jan Thomas. Hva ville han sagt om Leif Juster? Det rart han ikke her. Hva tror du han ville sagt om? Oh my god, må jeg bare si da, det må jeg si, og jeg jo her, I'm alive and kicking. Og jeg må si, altså jeg var så fan av han Leif Justen. Leif Juster, ja. Han var jo helt fantastisk, ja. Det må jeg virkelig si. Eneste jeg synes litt rart, at sånn som han så ut, så det rart at han ikke vurderte litt grann botox. Nei, det jo han var jo, men det begynte jo å henge og slenge litt der på slutten. Det blir upassende. Men det må jeg si, ja, men jeg må være ærlig. Nei, men det jo, ikke det. Jo, det må jeg virkelig være, og jeg synes det så fabulous å være her på Educapen, som vi sier, The Spider. Det synes jeg helt utrolig. Ja. Vet du, jeg var her nylig med Kristoffer, mannen min, og da sto vi her i lokalet, da tok jeg han i hånden, så sa jeg, vet du hva, Kristoffer, dette lokalet skal vi leie når du skal konfirmere deg til vår. Takk skal du ha. Okay. Vi blir musikalsk også, ja. Lars Lillo, Stenberg fra de Lillos, med mot normalt. Okay. Det mot normalt, det mot normalt. På Røros ser det plutselig nesten minus 40 grader kaos. Det skulle ha vært 42, det rart min baby dro. Fyren på meteorologiske ikke god. Ja, det var fint. Ja. Hva med... jeg ber om en ting, eller? En til? Ja. Vi må ha... sleng dere på der også. Det var fint. Ja. Grand Prix-bidrag fra Jan Teigen. Det var fint. Ja, på en måte, men da kan vi bare... Så det helt rolig, en rolig sang. Litt så rolig, gjør vi bare helt nett nå. Så du med, og så Nora Brokstedt er med. Det er veldig bra. Så tar vi på forsangen. Ok. Imot normalt, og det er forbannet kaldt. 20 meter med snø har falt, og det er mot normalt. Yeah! Mot normalt, det snør noe kolossalt. Det har vært en av mange her, altså jeg synes det flere som gode kandidater, men altså det jo ingen tvil om, Jon Niklas, at du veldig fan av Ole Paus. Ja, det jeg elsker Ole Paus. Ja, du begynner å ligne mer og mer på han også, faktisk. Ja. Helt utrolig. Jeg ikke mer enn 30 år. Hvis du bare setter på et par briller, altså, så du veldig, veldig, veldig på Ole. Skal vi høre hva Ole Paus ville sagt hvis han var her i kveld om Leif Juster? Ja, skal jeg. Hvis du tar mikrofonen her. Ja, tusen takk, det var endelig vakkert å få lov til å komme, og det var fint gjort av dem, og det hadde de hørt på meg. Jeg er ikke fint, men jeg skal prøve så godt det var noe stille, altså. Og jeg må si at jeg virkelig, jeg simpelthen elsker Leif Juster, altså. Det må jeg bare si, altså, det er den eneste mannen jeg vet om, med mer begrenset stemmebruk enn jeg har, altså. Det er ikke helt det, men jeg får høre det jeg synger, det er en liten hyllesang til Leif, altså. Åh, Juster, for en fantastisk fyr du var. Du banet vei, og jeg husker deg som eftertenksom, lang og rar. Åh, Juster. Tusen takk, det er snakk om å møte seg selv i døra, og det er det.